Da tar vi en liten rask gjennomgang av Hanmei AGN sine serie av beitepusser, kantslotter. Hvorfor skal du kjøpe AGN sin modell fra Hanmei? Jo, det er to-tre ting som gjør denne ganske unik. Som for eksempel, så kan vi begynne med det parallellogramleddet som er på den i dette trekkstangfestet. Når du svinger maskinen ut på siden, så vil dette ligge og fjøre opp og ned, og da vil det gjøre at klippepanna som ligger på utsiden, den vil følge mye bedre terrenget. Det er helt unikt for denne modellen. I tillegg så har han dempningsfjører. Det er jo unikt for denne modellen. De dempningsfjørene det gjør at når du svinger den ut på siden, du ligger og kjører, så ligger den og demper, så ikke du får de store slagene inn i festet på tripunktsfestet her. Og det som er den store fordelen med det, er at det blir mjukere gange, og mye mindre slitage og tunge slag mot selve konstruksjonen. Så det er en ting til. Det er lageroppsettet på maskinen. Lageroppsettet på maskinen her er veldig stort. Det er lagt i SKF sin utførelse, og vi har vel til dags dato aldri hatt et lagerhavari for de som har smørt. Så har vi en ting til, og det er vi helt garantert det eneste om. Og det er, hvis du ser på innfestningen på knivene under her, så er de skrå i rotasjonsretningen. Det vil si at når du treffer en stein eller annet, så vil den gli over, og du slår ikke akslingen skjev. Hvis du da kontrar mange av de andre modellene som har den beint rett ut på akslingen, så er det et utsatt punkt for å slå akslingen skjev. Her er de skrå i rotasjonsretningen, da kryper de over. I tillegg så har vi luka bak. Det vil også si at utkastet, når det blir grovt materiale, som småtre og den type ting, det hiver han veldig lett og fint ut. Og da sparer du drivstoff, du sparer på reimer, og du sparer på traktoren. Så det er noen ting som er forskjell på disse seriene, fordi om de ser til synlatende like ut. Så er du i markedet etter en beitepusser, så går du inn på v.no, så finner du den der.